Oppgave 4.7c, skal vi igjen finne den deriverte, og på nytt så har vi gitt da litt mer sånne interessante uttrykk her. F av x, kan begynne med oppgave 1 her. Her har vi da to produkt som ganges med hverandre. X i fjerde pluss 2 ganger 3x i tredje pluss x. Her kunne jeg alltid ha ganget ut, brukt pilmetoden og regnet ut dette her. Da har jeg fått ganske høye potenser og slike ting, kommer i land, men jeg har lyst til å bruke produktregelen her, siden vi ikke har brukt den hittil så langt. Og da tenker jeg at dette her er u da, og dette er v, så jeg kan da finne den deriverte direkte uten omskrivingen her. Så den deriverte av f er da lik den deriverte av den gange den. Så det er da x i fjerde pluss 2, sånn, gange 3x i tredje pluss x, sånn, pluss, så skal jeg holde den konstant, x i fjerde pluss 2, og så den deriverte av 3x i tredje pluss x. Litt enklere derivasjoner, ikke så høye potenser, får da 4x i tredje, altså 4, x opphøyd i 4 minus 1 er 3. Derivert av 2 er 0, så vi får ganske enkelt dette uttrykket her. 4x i tredje. Pluss x i fjerde pluss 2. Og deretter så kan jeg derivere den her. Dette blir 3 ganger 3, det blir 9. X, 3 minus 1 er 2. Derivert av x, det er 1. Sånn. Begynner å gange sammen her, så får jeg 12x i sjette. Pluss 4x i fjerde. X i tredje ganger x, x i fjerde. X i tredje ganger x i tredje, x i sjette. 4 ganger 3 er 12. Ok, her må jeg bruke pilmetoden. Så vi tar den og den, den og den. Dette blir 9x i sjette. X i fjerde er den der. X i fjerde ganger 1, det blir x i fjerde. 2 ganger 9 er 18. X i annen. Og 2 ganger 1 er 2. Sånn. Slår sammen like ledd. Det er 12 pluss 9, det er 21x. I sjette. 4x pluss x i fjerde, 4x i fjerde pluss x i fjerde blir 5x i fjerde. Så har vi tatt den, den, den og den, så sitter den med pluss 18x i annen, pluss 2. Ok, hva er det? Herlig. Det var fint. To strekker du får. Alternativt så kan jeg nå kanskje bare vise den andre måten å gjøre det på, bare slik at vi har gjort det. Så alternativt, så kan vi da først regne ut dette uttrykket her, og deretter derivere det. Så la oss se. F av x er da lik x i fjerde pluss 2 ganger 3x i tredje pluss x, sånn. Men det er da lik. Så kan vi da bruke pilmetoden her. Så får vi 3x i fjerde, 3x i tredje ganger x i fjerde, det blir 3x i sjuende. X i fjerde ganger x, det er x i femte. 2 ganger 3x i tredje, det blir pluss 6x i tredje. Pluss 2x. Sånn. Og så kan vi derivere den. Da er den derivert av enkeltleddene her. Pluss den derivert av den. Pluss den derivert av den. Pluss den derivert av den siste der.
Sånn. Vel, dette er ingen sak. Dette blir 3 ganger 7 er 21. X, 7 minus 1 er 6. Pluss 5 ganger 1 er 5. X, 5 minus 1 er 4. Pluss 3 ganger 6 er 18. X i 3 minus 2, 3 minus 1 er 2. Og derivert av 2x, det er 2. Ja, det er samme, ja. Ikke verst. Oppgave 2 her har vi gitt en funksjon g av q. Og vi skal da finne den deriverte, altså den deriverte med hensyn på q. Legg merke til at her har vi et relativt høy potens. 7 ganger q i annen minus 1 oppe i de tredje. Her kunne jeg alltid ha ganget ut denne her. Men det blir en lang affære. Kanskje heller skal bruke det som er inni her som en kjerne. Her står det k som funksjon av q, altså dette her er en funksjon, og den kjenner vi ikke, så da må vi bare derivere den som normalt. Så da får vi at, kan først omskrive dette her på følgende form, er det da lik 7 u i tredje pluss k som funksjon av q, den kan vi ikke gjøre noe med, kjenner ikke den funksjonen. Hvor u er da lik det som er inne i parentesen, q i annen minus 1, og da vet vi at den ytre funksjonen g, men den kan vi ikke kalle g, for den har vi kalt g der, så da vil vi kalle den ytre funksjonen for eksempel h, ikke noe farlig det, og den heter da 7 u i tredje sånn. Når vi skal da derivere den, så kan vi da bruke kjerneformelen her. Så da blir det d g, dq er da lik. Først den ytre funksjonen, dh, gange, derivert med hensyn på u, og så du derivert med hensyn på q. Det er viktig å passe på symbolene vi bruker her, slik at det ikke blir rot. Sett inn for h og u, da får vi d, du av h, 7 u i tredje, gange d, dq, setter vi inn for u, som er da q i annen minus 1, sånn. Da kan vi bruke hovedformelen. 7 ganger 3 blir 21, u, 3 minus 1 er 2, gange 2q minus 0, som er 2q. Sånn. Innsatt for u, så får vi, her står det 21 ganger 2, det blir 42. Og så setter vi inn for u, som er q i annen minus 1, opphøyd i annen. Og så sitter vi med den siste q'en der, som er da q. Nå har jeg glemt den deriverte av k av x her, så den må jeg ta med. Vi får da den deriverte av k, men synes på at det er med q, mener jeg. Så vi skal altså ha en pluss der, dk, dq. Og en pluss her, dk, dq. Så pluss da, dk, dq. Okay. Så den funksjonen her, den kan vi ikke gjøre noe med, så den bare følger med uttrykket. Beklager, jeg hadde glemt den her. Men det er den første leddet da, som er det viktige her. Så skal vi derivere en ny funksjon. F av x er lik x delt på c av x. Og vi kjenner jo ikke c av x. Vi vet jo hva telleren er, det er bare x. Så her må vi bruke formelen for en kvotient. Df, dx er da lik. Ja, først, dette her er jo da u, og dette er v-funksjon. Så da skal vi først derivere x. Så det blir d, dx med x, gange med c av x. Minus dc, dx. Gange med x. Sånn, foran. Så skal vi dele på c av x oppe i dian. Så dette er da
formel for en derivert av en kosient. Den deriverte av x, det 1, så da får vi c av x her, minus x gange c av x. Den deriverte av c av x, sorry. Ja, kan jeg skrive den på den formen her nå? Da blir det litt ryddigere. Dele på c av x, ja. Legg merke til at vi klarer ikke gjøre noe med c av x-funksjonen, den kjenner vi ikke. Oppgave 4. Her har vi en funksjon gitt av to andre funksjoner, i av x og j av x, og det skal bare egentlig rett og slett skrive opp kosientformelen for de to funksjonene her. Så vi har da at d av f, d av x, er da lik. Først så skal vi derivere den, og så gange med den. Da kan jeg skrive den på denne formen her. Sånn. Minus, så skal vi holde i av x konstant, og så skal vi derivere j av x. Og så skal vi da ta j av x i annen. Og da har vi skrevet opp kosientformelen for det uttrykket.